Nu är vi spigi. Jag visste inte att jag kunde stötta. Jag har ett ben. Jag har ett ben. Jag har en massa kött. Jag har kött. Jag har ett ben. Vad leker du då? Jag leker. Kratos Meritos. Pizza. Va? Jag har en. Jag kastar den som en frisbee. Hvorfor løper du ikke? På grunn av at du har tatt på den vel. Seriøst? Du! Ja. Se her nå! Jeg skal sette kjæledyr mitt, så ser vi hvem som kan ete mest. Du vil vel ikke kisse meg? Jeg smaker som kreppbein. Det smaker som kreppbein, du sa at du hatet det! Det sa jeg nettopp at jeg hatet det, og den beinen. Jeg liker bare skelett. Nei! Foten din! Er det armen din eller foten din? Oi, det var... Og det var både armen din og foten din. Ja, du spiste armen min, og den spiste den foten min. Smak den! Tenk meg nok det. Nå smak den. Ha det bra! Jeg hørte en sånn stemme i sted. Jeg synes den er skjønt. Er det trygt? For jeg tør faktisk ikke å gå. Vær så god. Du må se kjøtta med meg! Det var favorittarmen min. Du, skjelett, kan ikke slåss mot meg nå. Jeg hadde ikke meg i ball uansett! Hva skulle jeg gjort? Hvorfor har slimen din bært?